Jeg står her sammen med Henrik Oven og Nora Svenningsen, og vi skal på dansaudition. I forrige episode gikk det veldig bra på pressekonferansen. Taktikken min funka med å være et charmtroll med humor. Han gingeren som klikker i kameraen og sier «Gingers have soul!» Så i dag skal jeg fortsette i samme spor. Masse humor og charm. Dagens fagområde er jo kunst og design, og da tenker jeg på maleri og Chanel. I dag skal jeg kline til, i dag skal jeg vinne. Jeg vinner jo sjeldent. Vi må faktisk si det, at i dette opplegget som vi lager her, og har lagd flere ganger, så har jeg vunnet veldig lite. Så nå må det vinnes. Her har jeg vært før. Nei, det er dans. Er det dans? Ja, dans. Nei. I dag skal dere på audition. Ja. Å nei, danseaudition? Ja. Jeg hater å danse. Nærmeste det kommer dans er liksom litt sånn på klubben. Fagområdet kunst og design, det handler jo om alt, altså fra spillutvikling til grafisk design til art direction. Men det jeg driver på med, det er scenekunst og dans. Her jobber studentene våre med pedagoger og koreografer, som ofte har lang erfaring fra scenekunstfeltet selv. Sånn at vi kan gjøre studentene våre så godt rustet som mulig når de da skal ut i den store verden og prøve seg på egen hånd. Og som en del av den utdannelsen, så får de audition-trening. Nå får dere 3 kvarter på dere til å lære dere en koreografi, som dere da skal fremføre etterpå for juryen. Denne koreografien den er fra en ny, storslått musikal. Tar utgangspunkt i New York, 30-tallet, depresjonstida. Depression haunted America. Så det er en liksom humoristisk vinkling på den store depresjonen. Og vi har kalt den for The Great Crash. Ok. Her er koreografien. Kommer inn i dansestudio der og får se koreografi for første gang, så blir jeg jo først og fremst stressa da. Da ser jeg liksom at okay, det her er faktisk et proft opplegg. Skal jeg liksom komme inn der og pisse på faget? Ripp de brystene mine, altså. Vi har flere som vi skal ha med oss, som også skal være med på denne audisjonen. Og de går med sånn dansete selvtillit. Ja. Ser du de går sånn? Fordi jeg er vant til at hoftene er in the works, ikke sant? Så ser jeg kjempebra ut. Yes, første steg, kryss over, bak, ut, ikke sant? Mm. Så begynner vi ikke på samme fot. Hæ? Fint hvis vi begynner på samme fot. Åja. Oh, ja. Oh, ja, nå begynner du å være sånn til vanlig. Forsvant trønderen. Fint om vi begynner på samme fot. 1930 depresjonsdans, det blir for avansert for meg, det merket jeg med en gang. Oh, ja. Nei, skal jeg ha ikke rytmen sant? Trenger jo egentlig å vinne også. Fra toppen igjen. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Høyre og venstre og opp og ned og frem og tilbake. Altså, jeg er ganske god til å danse. Jeg har alltid hatt move. På fest så danser jeg sånn. Jeg synes det ser veldig rotet ut. Ja. Rett og slett litt sånn all over the place. Mm. Ingen kontakt med liksom senter. Nei. Min strategi inn i dette kommer til å bli at jeg må bare gjøre alt jeg husker. Etter det er det free ballin. Jeg har jo ikke rytmesans, da. Det går for fort. Nei! Kan ikke dra hjem, liksom. Hallo? Jeg tror de andre blir litt sånn. Men jeg skal være... Hei! Jeg skal være skikkelig greit, Jesper. Så nei da, da trekker jeg meg rolig tilbake, og så ses vi på den søknadfristen, altså. Så, da er vi gjennom hele. Så nå får dere litt tid til å gå hver for seg og øve seg, og finne ut hvordan dere har lyst til å presentere det her. Og så ses vi til audition. Tusen hjertelig takk, Anneli. Tusen takk. Lykke til! Jeg skal ikke gå for liksom, at det skal være så teknisk. Jeg skal gå for a show. I can be depressed and live in the 1930s. Så nå skal jeg ned til det kostymelager jeg har spottet dere i gangen her. Jeg går for det, ass. Hvor skal du? Så kan du noe juksing her, ass. Hold deg her. Må du gå så tett ofte? Skal du ha kostymer? Ja, fordi jeg må ha en følelse. Jeg vet faen hva 30-tallstil er for noe. Det er sånn her, da. Å, herregud, nå så du så skikkelig flott ut. Nei, gud, se på den. Jeg kan ikke komme sånn.
Jeg har hørt noen rykter om at de andre dro ned for å finne seg kostyme. Det trenger ikke jeg, for jeg er flott. Så nå kan den bare audition starte. Nå vurderer jeg bare å kle meg opp som en eller annen 30-talls karakter. Hva tror du, Vegard? Ja, ja. Bry deg litt, da. Hvorfor skal jeg bry meg? Det konkurranse. 30-tallet, hva er det de gikk med da? Jeg skjønner ikke. Jeg tenker mer boa, jeg. Skal vi se. Nei. Se for deg det. Ikke sant? Det show. Det show. Men Vegard, fire min til audition. Oh, ja, okay, greit. Jeg må ha sko også. De her, da. Passer perfekt. Du gikk vel ikke ned her for å ta på deg ett sånn? Jeg har vel det største plagget her, for å si det sånn, så bare slutt å bry deg. Du må ikke rekke auditionen, den starter om ett min. Men du skal faen ikke, nå må du vente. Henrik, du så smidig. Gå først du nå, før jeg spenner bein på deg. Når jeg går inn og skal ha audition her, så blir jeg først og fremst veldig stresset. Kjenner hjertet dunker og jeg veldig nervøs. Nei, det var ikke noe godt. Hei. Hei. Da sitter vi her. Jeg nå koreograf, og med meg her min kollega og regissør for denne musikalen, Haldor. Hei. Hei. Og nå vi kjempespent på hva du skal vise oss. Vi skal danse en 30-tallsdans, og derfor har jeg tatt på meg litt sånn 30-talls-outfit. Underveis på audition så synes jeg starten går helt greit. Nei, det gjør egentlig ikke det. Hele audition var bare katastrofas. Det var stivt og... Nei, uff. Jeg orker ikke å tenke på det engang, altså. Tusen takk. Takk. Litt problemer med koordineringen her. Ja. Den ble liksom ikke så levende og uttrykksfull. Dette er jo en musikal hvor vi er ute etter dansere. Ja. Så det rett og slett bare ikke helt der. Nei. Nei. Tusen takk. Takk. Når jeg går inn på vei mot dommerne der, synes jeg det veldig langt i speilet. Nå har jeg ingen å se på foran meg. Så hjertet dunker, tenker at her må jeg bare karre meg i mål. Hei. Hei. Kjempespent på hva dere skal vise oss. Det vi også. Og fem, seg, og fem, seg, sju, og hoppa, hei, og hoppa, hei, og hoppa. Ah! Selve fremførelsen gikk forferdelig bra. Jeg naila første trinn, og resten gikk helt i glemmeboka. Og dere jobber på også. Det lagde mye lyder og spilte på jazz og liksom kommenterte hver bevegelse, og det så jeg vant hjertene til dommerne. Starten i forhold til koreografi og timing, ikke bæsj, så mistet du det litt etter hvert. Og så ble det kanskje litt mer mye der og mindre scenekunst på slutten. Altså, glad blir man jo. Så det er i hvert fall ikke noe depresjon å spore her. Men altså, alt i alt, bra. Ja, takk. Oi, guri. Da sier vi tusen takk. Hjertelig takk. Ja. Takk for flott tilbakemelding, altså. Ja. Jeg tror jeg har en god sjanse til å vinne. Jeg snakket så vidt med Henrik når han var ferdig, og han sa han fikk kjeft, så det er klart at det gjorde jo i hvert fall ikke jeg. Tror det lønnet seg å ikke ha på noe kostyme. Når jeg går inn mot de dommerne, så det er litt langt å gå, så jeg tenker litt sånn, ok, nå må du må gi de showet fra start, du må gå inn her nå og være i karakter, så de skjønner at jeg kan være i karakter så lenge dere vil. Om så noen brekker beinet på den musikalen, eller mora deres dæver og de må dra, så er jeg der og kan ta over for at jeg er i karakter. Så var det jeg liksom tenkte med de to snuppene bak. Ja,
Hei, og velkommen hit til audition. Så nå gleder vi oss stort til å se hva dere har å vise oss. Ja, som dere sikkert ser så har jeg satsa på show, å være seg selv på en måte, på 30-tallet. Ikke la noen normer stenge meg nede. Litt deprimert, og med en mor som ikke til stede, og en far som døde av alkohol i 1929. Nei, jeg følte audition gikk greit. Jeg gikk inn absolutt i en rolle. Det tok jo helt fullstendig av. Stopp! Alkohol! Jeg holdt på å slå ned de stakkars 16 år gamle jentene som stod bak meg. Det var noe for øyet. Det beklager jeg til alle som var til stede. Ja. Ah, bra, jenter. Fantastisk. Altså, virkelig. Utstråling, vilje, budskap. Det var virkelig til stede. Absolutt. Men kanskje litt mer gjennomtenkt. Ja, litt tydeligere. Problemet mitt selvfølgelig som koreograf er at jeg da blir usikker på om du er i stand til å ta til deg koreografien når vi begynner med prøver. Ja. Ja. Eller om du da også kommer til å velge å finne på din egen. Ikke sant? Ja. Altså, en improvisasjonsøvelse av gitt koreografi. Og det fikk meg til å tenke faktisk på, skal vi forandre titelen? Ja. Altså, vi kunne jo forandre den fra The Great Crash til The Great Trash. Nettopp. The Great Trash. Jenter, er vi med på den? Ja, men det mener jeg. Det virkelig et godt navn, altså. Tusen takk. Hjertelig takk. Jeg går i midten. Okay. Tusen takk for 3 veldig flotte prestasjoner. Vi har diskutert litt, rett og slett. For det første, stille opp sånn. På så kort varsel, og bare go for it, som dere har gjort nå. Veldig bra. Ja. Så kanskje hadde vi her litt mer på Nora, litt mer, kanskje til og med litt sånn dansetekniske ferdigheter, som ikke var verst, altså. Det var bra. Så mistet vi det litt mot slutten. Men likevel enormt mye glede. Vi sa jo litt, Henrik, at det var litt stivt. Mm. Men med stil. Ja. Og så hadde vi jo da Vegard med fri utfoldelse. Ja. Vi kalte jo mer for en improvisasjonsøvelse. Ja, og da begynte vi å tenke, har vi riktig musikal? Ikke sant. Kanskje vi skal forandre titel, og kanskje vi skal gå en helt annen retning. I gave it all. I gave them a show. Tror ikke jeg har sjanse til å vinne. Jeg tror jeg kan ha en sjanse. Vi går for Vegard, altså. Ja! Nei. Å, fy faen. Dette her er noe jeg har ventet på. Det der ja. Jeg vant! I am a dancer. Ja, men det må vi bare si nå til det norske folk. Dette kan jeg. Jeg går inn i rommet, og det ender opp at vi endrer hele dritten. Nå heter det The Great Trash, og musikalen blir skrevet rundt meg. Hvem kan danse? Det er meg. Det var det. Gratulerer til meg selv. Og så ja. Nå ser rett og slett poengtavla sånn her ut, og jeg og Nora har vunnet hver vår konkurranse. Jeg må ringe. For neste gang nå så skal vi konkurrere for størst sprut. Og det kan jeg jo. Det kan jeg fra før. Herr professor Martin, kan jeg helle det oppi der nå uten at det sprenger? Det gleder vi oss til. Og hvis du har lyst til å lese mer om kunst og design, så klikker du bare på lenka under, ikke sant? Ha det godt!